Hei, jeg heter Gry. På TIFF i år står jeg premiere på en film som heter Eagle Boy. Og jeg vil oppfordre alle som har noe de har lyst til å fortelle, en historie de vil dele med verden, om å lage en film. Hei, jeg heter Gunnhild Johansen. Og jeg oppfordrer alle ungdommer som har lyst til å lage film, om å benytte anledningen nå og lage en film for FN-sambandet. Sett i gang! Hei! Hei, jeg heter Gro, og jeg jobber på Tvibit med vennskapsbyprosjektet Tromsø-Gaza. Film er en veldig viktig del av dette prosjektet, og vi vet at film er en glimrende måte å fortelle sine egne historier, få folk til å høre din stemme, så jeg oppfordrer alle til å bli med på FN sitt filmprosjekt i år.